stor favoritt her er Veronica Oren Bjørlykke, Ålesund-jenten som disponerte litt uvant i juniorfinalen i dag. Gikk rolig og kontrollert ut, litt motsatt av hva hun gjorde under EM. Nede i Debrecen, hvor hun dundret ut på 200 meter rygg og lå 3-4 sekunder foran juniorrekorden som hun selv satt og har på 2.19.37. Pedersen Lambasæter hurtigst ute, 800-deler hurtigere enn Bjørlykke, som i dag tidlig Caroline Steffensen fra Harstad på tredjeplassen. Det er jo spesielt kanskje de siste 350 meterne som er avgjørende her på 200 meter rygg. Ser også at Caroline Steffensen er godt med. Det er relativt jevnt, relativt rolig åpning. Veronica Oren Bjørlykke 9.39, Pedersen 9.55. Steffensen holder godt med fra Harstad på 9.93. Ikke spesiell høy fart, og nå ser vi det helt klart og tydelig at det er mest power og styrke i Veronica Oren Bjørlykke her på tredje 50-en. Caroline Steffensen er oppe og gir Kristine M. Pedersen konkurranse om andreplassen. Der er Veronica 1.45 blank, Kristine Pedersen 1.46.0 og Caroline Steffensen sekunde etter 47.16. Ja, det er siste 50. Det ser ut som vi får samme rekkefølge som vi gjorde i juniorklassen. Kanskje Kristine M. Pedersen nærmer seg litt her. Der er sekundet, det er en halv kroppslengde. Så er det mer kamp om tredjeplassen. Norsk juniorrekord er 2.19.37. Veronica slår inn på 2.20.34. Kristine M. Pedersen 2.21.20. Caroline Steffensen uoffisiell tredjeplassen 2.24.02. Øvelsen ble vunnet siste år også på 2.20.